I dag skal vi ut på Rema 1000, skal gjennom min matvarehandel. Veldig mange har inntrykk av at sunt er dyrt, men det er det ikke. Du kan handle sunt og billig. Så i dag, Rema 1000, enkelt greit, går gjennom min handleliste for en sunnere og enklere hverdag. Kjør! I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. På Rema 1000 får du alltid 10% lavere pris på frukt og grønnsaker, så det her handler mine bananer blant annet. Jeg bruker alltid å ha noen gulrøtter for å ha i kjøleskapet. Det er veldig greit å ha sånne til mellommåltid eller snacks, crunchy og veldig søtt. Så jeg må ha en stor shout-out til Rema 1000. De har den perfekte størrelsen på søtpotetene. Lang og avlang, og samtidig litt smal. Helt perfekt. Plomtomat, 10 kroner. Snacks. Det er lifesaver, uansett om du er på diett eller ikke. Sett smak på maten, uten tilsatt sukker. Mine største cravings her i hverdagen, i hvert fall etter konkurransen, det har vært sånn syltetøy. Nora har syltetøy, 80% bringebær uten tilsatt sukker. Per 100 gram her får du 49 kalorier. Så du kan bruke veldig masse av det her på maten din. Og på de Strongbody-planene vi har, så har vi alltid syltetøy. Så liksom, hvis du heller velger inn her, så kan du som regel bruke litt mer. Samtidig smaker den kjempedigg. Så jeg er veldig glad i bringebær. En ting jeg spiser veldig masse av, det er lompa. Du kan gjøre så veldig mye av det. Ta med deg som en enkel lompewraps til lunsj, eller ordne lompepizza hvis du har lyst til det. Det er litt sånn prisforskjeller på dem. Du har buerlompene, de er litt dyrere, og du kan velge veldig masse forskjellige, rett og slett. Så har de her typene her, på Rema 1000, Bjørgen sin. Da får du 10 lomper til 16 kroner. Samtidig hvis du har den appen og handler veldig masse lomper, så får du 10% avslag der igjen. Så da blir det 14 kroner cirka. Så for meg, alltid å ha lompa i hus, veldig viktig. Så næringsrikt, tja, kanskje ikke det mest næringsrike å kjøpe den typen her, derfor det er fremstilt mest av potetmel. Men så har du feltlompene som er litt mer næringsrik og har Nyt Norge-merke. Så hvis prinsippet ditt når du handler er liksom næringsrikt, kanskje mest mulig sunne råvarer og sånn, så jeg ville gått for feltlompene. Hvis du tenker litt mer pris og prisvennlighet, studentliv, bare generelt at det skal være billig, så jeg ville gått for de lompene som er billigere, og du får flere fra Bjørgen. I dag kjører jeg på med dem her, fordi jeg er student. Unner meg speltlompa en gang i året. Når jeg handler brød, så bruker jeg å ha dem her, litt fra Rema 1000. Grovt og godt heter det. Der har du alltid over 90% prosentskala, så du får et veldig grovt brød, men også saftig og smaksfullt brød. I dag trenger jeg det ikke. Mamma har fylt på kjøleskapet mitt med masse grovbrød, så da unngår jeg det. Men bare sånn fint tips hvis du skal fylle på brødskuffa. Så er det billig også. En storforbruker av ost. Jeg gjorde den tabben i går at jeg kjøpte en stor ostebrikke i går. Men sånne osteskiver liker jeg aldri å ha i kjøleskapet. Det er egentlig ikke det mest økonomiske å ha, men samtidig så er det en veldig fin ting å ha hvis du skal ha noe mat på farta, hvis ostehøvelen har svikta, hvis livet generelt er lettere med å bare ta opp pakke enn å ta opp i skive. Så det her synes jeg er veldig fin å ha, og så er det sånn du kan ha med og on the go. Veldig mange folk har inntrykk av at ost er sånn fy-fy-mat. Det er det ikke. Jeg velger lett ost, rett og slett på grunn av at jeg foretrekker den lettere varianten. Så ost skal alltid med i handlekørga mi. God mager salami. En annen ting jeg er veldig glad i, det er salami. Store forskjeller på salamiene, derfor du har vanlig gullsalami. Så har du god magersalami. Per 100 gram på vanlig gullsalami har du 444 kalorier. og god mager så har du 181 kalorier. Stor fetteforskjell og stor forskjell i protein. Så jeg vil anbefale alle sammen å bytte ut gullsalamin med en mager salami. Jeg bruker kjempemasse pålegg. Da er jeg veldig avhengig av at pakkene kanskje er litt større, ikke 100 gram. Så de her fra Rema 1000, krima, hamburgerrygg, lav i kalori, høy protein og så magert samtidig. Koster bare 26 kroner, 250 gram. Så det, ja, det er basically 1 krone for skiva. Det er litt dumt å måle opp og sånn, men samtidig så er det en veldig grei ting å ha. For at veldig mange av oss spiser kanskje litt for lite protein i løpet av dagen, så det er greit å ha på en skive ekstra med pålegg for å liksom øke proteinnivået i kostholdet ditt, hvis du ikke regner kalorier eller har sånn generell kontroll da. Og så hamburgerryggen samtidig, den er veldig ren, så da er det fint å bruke den. Det er mitt favorittpålegg, rett og slett hamburgerrygg. I love it. Du har kjempemasse fine varianter til under hundrelappen, til liksom få kjøttrike, proteinrike middager. En av mine favoritter her, det er tynnskåret ytterfelle av svin. Da har du egne skiver som du steker på veldig kort tid. Du kan kaste ut noen grønnsaker eller kombinere med noen tipsene som Rema 1000 har. Du får en middag til en veldig billig penge. Så hvis du er enslig student, så har du nesten 2 til 3 middager der. Hvis du skal servere til familien din, så har du middag til familien der, basically. Og samtidig så får du en billig, men sunn og proteinrik middag for hele familien, eller for deg selv da. Så det er en veldig fin ting å gjøre. Den billigste kyllingfileten, den finner du her på Rema 1000. Jeg som spiser så mye kyllingfilet må alltid kjøpe sånne store pakker, for ellers blir det veldig sånn lite økonomisk for meg å handle inn kyllingfilet. Det jeg liker med kyllingfileten herfra, det at du får store pakker, for en billig kilospris, så får du en veldig ren og fin kyllingfilet også. Du har lite sånne stener, lite av det hvite som kyllingfileten som regel har, så det tar noe lang tid å renske den. Samtidig så får du liksom, du får veldig mye kjøtt for pengene rett og slett. Så alltid når jeg handler kyllingfilet, jeg er her på Rema 1000. Det burde du også gjøre. En ting jeg lager meg masse, det er burgere. Da bruker jeg karbonadedeig, og så bruker jeg Hatting sine fiberrike burgerbær. For en sånn her burger så får du 176 kalorier, sånn cirka-ish. Men det er liksom, du får et grovt brød, samtidig som det smaker fullt og saftig brød. Og så gikk det så dyrt da, for 6 stykk så koster det 20 kroner, så det er noe jeg alltid bruker å ta med meg i handlekurga mi, for jeg vet at jo, her kan jeg få veldig mange gode måltid, og samtidig være litt kreativ på kjøkkenet. Grønnsakshylla, eller rett og slett frosne grønnsakshyller. Frosne grønnsaker er noe fint å ha i fryseren alltid, på grunn av bare anledninger til å kunne ha grønnsaker til maten sin, samtidig så er holdbarheten veldig god, og så gjør det noe forskjell om grønnsaken er fersk eller om den er frosset. I hvert fall ikke for oss som er studenter, da er det greit å ha en billig, et billig alternativ i frosne grønnsaker i fryseren. Min go-to er enten brokkoliblanding fra Rema 1000, sin spesialvare, koster 20 kroner. Her får du 500 gram, så jeg kan ha sånn 2-3 middager av den grønnsakspakken her. Ellers liker jeg å bruke aspargesbønner. Det er egentlig min favoritt, for det smaker godt og bare så enkelt greit å ordne til. Du kan dampe, du kan steke og bare gjøre veldig masse enkelt med det. Ellers har du bukken, som ja, sier seg selv. Veldig fin bukk. Det er like godt med den her. Du har sånn små maisbiter, maiskolbebiter, som gjør den ekstra søt. Så i mitt hode så smaker det som godteri, og det sier litt hvor nivået mitt er da, på godteri. Fusilli, ikke i pasta. Det er min favoritt. Alltid ha det i skuffa rett og slett. Veldig billig karbohydratkilde for å ha, altså fullkorn i stedet for vanlig. Mest på grunn av at jo, fullkorn er sunnere for hjertet og en sunnere råvare for ja, mennesker generelt. Det koster 15 kroner for en sånn her pakke, og det holder deg i massevis. 500 gram, da har du, ja, i mine øyne har du i hvert fall 8 måltid, i hvert fall ifølge mine poseringer. Men for folk flest så har du jo 10 til 12 måltid. Så pasta er en ting jeg vil anbefale alle sammen ha i skuffa si. Men sørg for å gå for fullkornspasta og ikke den vanlige pastaen. Det hjelper deg med en sunnere hverdag og vil Ja, du vil sette pris på det. Og så synes jeg det smaker bedre, rett og slett, så. Du skulle egentlig ikke tro det, men taco er faktisk en veldig sånn billig og fin middag alle sammen kan ordne seg. På Rema 1000 så finner du fullkornstortilla til 15 kroner. Da får du 6 lefser, eller lomper, eller tortillas, eller hva du foretrekker å si. Men det er veldig sånn fint da, for å kunne liksom pakke inn tacoen i. Samtidig så har du de vanlige variantene, bare plain hvete rett og slett. Men jeg vil anbefale egentlig alle sammen å bruke de 3 kronene ekstra for å få fullkornsprodukt. Det metter mer næringsrikt, næringstett, og det vil fylle opp magen din på en helt annen måte. Og så er det veldig godt for hjertet ditt og over tid å velge disse fullkornsproduktene kontra å ha de vanlige hveteproduktene. Det er min favoritt. Spiser jeg taco opptil 2 til 3 ganger i uka. Da velger jeg så klart karbonadedeig i stedet for vanlig kjøttdeig, og gjør andre sånn små tilpasninger. Men det er sånne ting vi skal gå gjennom i en senere video. Hvordan vi skal ordne til taco på best mulig måte, og samtidig forskjellige varianter. Men en liten sånn god start, det å velge fullkornstortilla. Så kan du også ordne veldig masse digg med det. Du kan ordne hjemmelaget pizza, ha på litt lett ost og godt og magert pålegg og masse grønnsaker. Så denne skal ikke være med i min anbefaling. To ting som alltid er med i handlekurven min. Mager cottage cheese, mager kesam. Det er 2 ting jeg bruker basically hver eneste dag. Proteinrikt, lavt kalorier. Og så er det med på alle våre Strongbody-planer. Ha en liten sånn snikende shoutout her til Strongbody. Hvis du er interessert i online coaching, så har vi en link i bio der du kan sjekke ut litt info om det. Det står veldig masse interessant der. Videre til handel. Cottage cheese kan du bruke i så masse. Du kan bruke som snack, du kan bruke mat, du bruker salater, egentlig basically alt sammen. Samtidig som smaker superdigg. Mager kesam også. Bruker det som tilsetning på enten fisk, enten vanlig kyllingfilet, eller så kan du ordentlig digge yoghurter ut av det. Det er så masse du kan gjøre ut av det. Det er et mye bedre variant enn hva du skal bruke rømme, for eksempel. Så det er også et sånt tips da når vi snakker om taco. Heller bruke mager kesam i stedet for den hellige rømmen din. Du kommer til å tilvenne smaken, og jeg tror du blir ganske overrasket hvis du aldri har smakt mager kesam over smaken det byr på. Så mine 2 klare favoritter, og denne ligger på førsteplass på Rema 1000-appen min, og denne ligger på andreplass. Always be a place for you. Så gæren den kjennes reagert bare. Ja, 100%. Hvordan stapper dere posen din? Hvordan gjør dere det her da? Har du noe system du? Det ble til sammen 304 kroner. Spart hele 40 kroner med bruk av appen, så last ned appen hvis ikke du har gjort det. Handler på Rema 1000. Test ut noen av de matvarene som jeg handler i hvert fall ukentlig og bruker veldig masse av. Da får du en sunnere hverdag, kanskje litt mer smakfull hverdag, og samtidig en enklere hverdag over lengda. Så det var min måte her. Snakkes igjen.